Men det var ikke bare mænd, som skrev dikt. Det var også kvinder. Og her kommer de to flotteste vi har fra forrige århundre. Først Gunvor Hofmo. Vi er på 50-tallet. Hun havde store psykiske viderværdigheter i 15-20 år efter 2. verdenskrig, og med tanke på sin gode veninde Ruth Meier, den jødiske flygtningen, som hun kendte fra 1940 til 1942, da Ruth blev deporteret med Donau og sendt i gaskammeret. Det kom Gunvor aldrig over. Hun insisterte på at have det i sin diktning. Vi er i 1954. Jeg har våket. Venn, jeg har våket, gått gjennom onde fjell. Søvn, hva er det? Er det trolldans? Hjerter slitt løst av seg selv, som sank i angstfyllte myrer. Venn, jeg har våket bestandig, også når jeg sov. Bestandig også i drømmen. Var åpenheten min lov. Synenes mylder drak jeg, vergeløst. Seende alt. Jeg så min mor i rommet, fattig, enfoldig og trett. Og bakken for henne, det evige åndedrett av mødre som pustet på mig gjennom eimen av natt. Jeg så min far i rommet, vis men også hår. Og bakken for ham en dønning av menn med våpnene løftet. Mordere, selvfyldt av sår. Og jeg så min søster omkring mig, og min fortapte bror. Og baken for dem alle fremmede, min hensomhet, hinsides ord, fandt sit bilde i dem. Jeg så min veninde, den eneste. Jeg så henne gå for at dø. Og siden har trærne sørget. Og siden har døden trukket min kropp og sjel. Og stemme ut i fortvilsens sjø. Thank you.
Og siden af træerne sørger, og siden af døden trukket, min krop og sjæl og stemme ut i fortvilelsens sjø. Sjæl og stemme ut i fortvilelsens sjø.